Jeg er inne på pallen I Pot Limit Omaha, og det mange som sier at poker, det må man spille I mange, mange år før man blir riktig god. Men Christian, du 20 år gammel. Ja, stemmer det. Hvor, har du spilt poker hele livet, eller du relativt fersk I gamet? Jeg har spilt I 2 år. 2 år? Ja. Og kommer på tredjeplass blant 240 erfarne Pot Limit Omaha-spillere. Ja. Gratulerer. Tusen takk. Det gøy. Ja, det veldig gøy. Arendals beste pokerspiller? Ja, det dine ord, men... det I hvert fall nå. I dag du Arendals beste. Ja, kanskje I dag, men jeg ikke det. Nei. Det ingen fra Arendal igjen på bordet, så du må jo være den beste Pot Limit Omaha-spilleren I Arendal akkurat denne uka. Ja, det dine ord, men... 20 år gammel, du har kanskje ikke rukket så mange utenlands-NM tidligere, eller? Nei, første utenlands-NM. Hvordan følelsen så langt? Veldig bra. Veldig gøy. Og hvis jeg da gjør matematikken riktig, for jeg vet at du ikke spilte heads-upen, og jeg vet at du ikke spilte 8-gamen, så du har kommet på pallen I samtlige NM-øvelser du har spilt utenlands. Ja, det stemmer det da. Det skal du spille noe mer nå, bare for å beholde den statistikken, eller blir det noen flere øvelser denne uka? Jeg skal spille main og turbo, tenker jeg da. Så det blir to bord på lørdag? Ja. Ja, vent da. To bord på lørdag? Jeg mener en finalebord på lørdag, vet du. Oh, ja, Arendals ja, ja. Fremste pokerspiller, vi forventer jo å se han der igjen. Løp mellom begge to. Ja, løp mellom begge to. Har du spilt... Du har ikke spilt så mye Oma, sier du, men hva synes du gøy med Oma kontra de andre pokerspillene? Nei, det mye muligheter, da. Mye variasjon og mye varians. Ja. Så jo at du var inne flere ganger all-in I løpet av finalebordet. Ja. Ja, heller. Kjenner du litt på hjertepumpa at det slår litt ekstra, eller du sånn ung og kul, og dette ja, jeg var, liksom... Jeg var egentlig veldig fornøyd med å bare komme på finalebordet. Det var det som var målet, egentlig. Så ja. Alt derfor var en bonus, tenkte jeg, da. Så når jeg kom på finalebordet, så var det... var liksom jobben gjort, følte jeg, da. Ja. Har vi ett page-run på gangen. Ja, og det ble jo småpene 17.500 euro. Ja, veldig fornøyd med det. Det greit når du 20 år gammel og tjener det på en helg. Ja, veldig. Skal du bruke opp alt før du drar herfra, eller har du tenkt til å investere noen penger hjemme? Eller blir det mer pokerturer fremover? Det mer pokerturer. Men bankrollen større. Større bankroll. Ja. Du har spilt 2 ganger Gardermoen NM, fortalte du meg rett før vi gikk ja. På. Hva du, hvordan har det gått der? Jeg har kommet inn pengene I 5 eventer da. På 2 år? Eller, ja, jeg spilte bare 1 turnering det ene året da. Ja. Men nå, sist på Gardermoen, så kom jeg pengene I 5 av... Så vi snakker om en, vi snakker her nå med en kommende storstjerne I det norske bokmiljøet, rett og slett. Ja, det merker dere navnet, folkens? Christian Omholt Dahl, var det riktig uttalt, fra Arendal. Stemmer det. Han kommer til å bli en verdensstjerne I poker, eller I hvert fall Norgesstjerne. Jeg håper det. Main event I morgen. Ja. Eller blir det noe mer spilling nå, eller skal du bare kjenne på følelsen? Kjenne på følelsen, ja. Og så starte på frisk, ny frisk I morgen. Ja. Kose deg med main event I flere dager, og så kanskje turbo, kanskje noe annet underveis, hvis du skulle ha litt ugly. Ja. Ja. Christian, gratulerer så masse med en strålende innsats. Tusen takk. Tredjeplass. Og ja, med fremtidig mange NM-titler, spår vi. Du hørte det her først på direktesport.no. Christian Omholt Dahl. Masse tøffler på den gutten fremover.